Hallå Knut, här är det full uppladdning. Ja, det är, ja. Det är en stille och rolig uppladdning. Inte så länge för du ska på scenen nu eller? Jag vet inte. Det är kanske ett par timmar, jag vet inte. Man har ju inte begynt än, har du det? Eller har du inte begynt än då? Nej, nej, så det blir fort ett par timmar till. Ja. Jag spiser för första gången nu idag. Vad är det du spiser nu då? Det här är 160 gram äggvit från proteinfabriken och två hela ägg. Och så ska jag spise 4 knäckebröd. Okej, så inte någon sälj upp med karb liksom? Nej, jag kommer till att spise lite riskakor efter hvert. Ja. Lite sån, ja, hvis det blir lätt, hvis det drøyer. Hvordan følte du formen, var i dag når du stod opp da? Jeg følte egentlig at jeg trengte et par timer til å tørke opp, men jeg tror jeg kommer til å gå bra. Ja. For du drakk masse i går, ikke sant? Jeg drakk masse, ja. Ja. Jeg drakk masse frem til klokka 8-9. Og så kutter du vannet helt, eller? Jeg har kuttet vannet helt, jeg har ikke drikket noe siden det. Ikke noe småsipping, ingenting? Nei, ingenting. Mm. Nei, jeg veide 1 kilo mer til morgendagen enn jeg egentlig hadde tenkt. Så jeg skal helst gå ned 1 kilo til nå før jeg går på scenen. Ja, ja, men det rekker du da. Ja, jeg tror det. Mm. Så jeg drikker ingenting og tisser litt. Mange i klassen min, eller? Sa du? Vet du om det er mange i klassen min? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Ja, jeg tror det var, Kenneth sa kanskje rundt 15. Å, såpass, ja. Herregud, sist jeg var med så var vi 30. Ja, fy faen. Ja, ja, da er du vant til store selskaper. Det er forbanna mange gode gamlinger, altså. Det er det. Du er en av dem. Det blir Det blir kjempespennende. Jeg er veldig spent, og jeg er deilig å ha Marte her, og hun føler med meg. Det skjønner jeg. Passa på å ta med donuts til nå. Det er vi sniker som klarer, og kunne den her i lomma. Jeg får med at det knutter seg bra ut, eller? Ja, jeg synes det. Beinene er jo der. Ja, de er alltid helt syke, da. Ja, de er der, men han er jo litt sånn psykisk forstyrret som han alle sammen blir. Så nei, jeg tror han kan komme i form, det tror jeg. Ja. Så bare gi inn noen timer nå og få slappe av, så tror jeg faktisk det kan bli veldig bra. Så jeg tror jeg er enda mer spent enn han, er faktisk. Ja, det er nesten verre å sitte i salen og se på. Ja, fy flate, jeg vet ikke hva som sier. Jeg gleder meg i hvert fall veldig mye. Jeg gjør det. Kan vi passe på å gratulere deg med 3.-plass i ditt andre proffstevne? Ja, det var min andre, ja. Så herregud, det er i hvert fall det sykeste. Ja, det er rått da. Ja, men scene på 163 meter lang. Da var det, jeg kan si, det var søndagstur og kardiotur før du kom på enden av den scenen. Ja, ja, ja. Så nei, det var faktisk det villeste jeg har vært med på. Men helt klart, det var veldig slitsom lang tur å komme seg nedover. Så, ja, det skjønner jeg. Så jeg synes formen min ikke ble helt 100% som den var i fjor. Mm. For det var jo 10 timer i fly, og så var det med taxi fra flyplassen i 1 time. Og så da var jeg så sliten at vi skulle ha vært mye, mye tidligere. Så hvis jeg skal fære så langt, så skal jeg være uke før. Så jeg får hente han meg. Ja, ja, ikke sant. Jeg vanner veldig, veldig mye på fly, tydeligvis. Og du gjør det? Ja. Så ja, jeg kom i en veldig grei form, det gjorde jeg. Jeg skal ikke klage, selvfølgelig. Men jeg ser jo fra i fjor, så var jeg mye, mye bedre form i fjor. Så neste gang så har jeg en liten annen plan, for å si det sånn. Men det er en opplevelse for livet. Den tredjeplassen er superstolt over den. Og jeg er veldig, veldig glad for den første konkurransen i Hellas også. For da fikk jeg jo, jeg gikk for topp 10. Og jeg fikk 7. Så nei, det er helt magisk. Jeg har i hvert fall oppnådd målet mitt i år. Så får jeg se hvordan jeg setter målene mine fremover. Men jeg skal klare det. Det som også var litt kult i Kina, så at både du og Knut ble skikkelig rockestjerne på gymmen her. Ja, det var helt vilt. Det var bare å ta seg t-skjorta, og så er jeg sånn, alle skulle ha bildet sammen med dere. Ja. Det tok jo fullstendig av. Det har aldri opplevd noe sånn lignende. Jeg skulle tro at vi var kjendiser fra Hollywood, liksom. Nei, det var kjempe. Det var ikke noen jantelov der, i hvert fall. Nei. Det begynte med at jeg stod og hoppet og varmet opp med Manuela og skulle trene skuldre. Og så kom det en sånn jentegjeng da. Borte meg, de var vel sånn rundt 8 stykker. Ja. Og så spurte meg liksom, skal du konkurrere? Og sånn, jeg bare, ja. Så da bare
ja, det flomma inn altså. Og det bare det å, når jeg var liksom ferdig med alt, jeg måtte ta bilder og sånn, så vi fikk begynt å trene da. De står og glor og skanner hele kroppen, vet du, så mye og helt, nei, det var skikkelig, det var faktisk en opplevelse i seg selv det også. Ja, det skjønner jeg. Så, jo da, jeg... Nei, jeg tror ikke det er så mye opplevd så mange ganger, for å si det sånn. Men jeg anbefaler egentlig alle som kan å føre til Kina. For det var veldig artig med... Det var jo bare litt over en uke, da. Ja, ja, men da skal ikke... Nei, hender det blir sånn der også. Ja, det blir det. Ja, ja, det er veldig... Hvis det først en tør å spørre av å ta bilder på gata, så blir det så i 20 søkker der. Selv om man i dårlig form, til og med. Bare at du ser litt svær ut, så... Ikke sant? Ja, ja, du bilder klart, tydeligvis. Ja, ja. Du ser jo bra ut, du har kortet bra. Ja, jeg får prøve å holde det lille som jeg har igjen med den kiloen går på, men det skal de med glede. Jeg har ikke noe problem med det også. Og hvis det skal bli bedre her, så må man faktisk spise mat. Det dummeste som jeg gjør, ja. Du så nå i går hvordan jeg spiser, eller? Ja, jeg synes du spiser voksent, ja. Ja, du tok noe gullmedalje i spising. Fy faen, jeg aldri skjedde vanskelig så smitt så mye. Hæ? Du fortsetter ikke sånn hele uka, eller? Nei, jeg kjenner deg. Nå i dag begynner jeg å bli lei allerede. Ja. Nå etter frokosten i sted, så... Nei, flestene tror jo da jeg nesten ikke spiser mat, men jeg spiser, ja. Ja, ja, du spiser bra, altså. Jeg spiser masse mat, så det... Nei, det er sånn man bygger, og det er sånn man blir best. Du blir aldri best hvis du ikke spiser maten din. Riktig mat, ikke minst. Jeg spiser jo ikke deit og godteri og kake og sånn. Det er selvfølgelig å gjøre av det, men ikke hver dag. Ikke hver dag. Så nei, jeg bare frustrerer meg over folk som ikke spiser mat også. Mat kan gjøre underverker, bare du spiser riktig. Stort lykke til i dag, Knut. Tusen takk. Vi holder fingrene. Det skal jeg nå da, også.